Dette er en suite på Grand Hotel, flyttet inn i filmatelier. Årets store komediesuksess, Ute av drift, blir film med de samme skuespillerne som på scenen. Og mannen bak de fleste Olsenbanden-filmene, Knut Bovim, har regien. Hvorfor vil du filme Ute av drift? Fordi jeg synes det er et lille morsomt stykke. Og så mener jeg at vi i Norge nå trenger en norsk komedie. Det har vi ikke hatt på lenge. Nei. Og den skal dere i kommunens filmsentral distribuere. Dere lager jo ikke film ellers. Hvorfor har dere gått i gang med dette? Vel, vi har ikke hatt så mye norske filmer i det siste. Og når ikke de kommer til oss, så får vi gå ut og lave det selv da. Ute av drift er et typisk scenestykke, foregår i ett eneste rom hele tiden. Hva er det du har gjort med det som gjør det til film, og ikke bare filmet teater? Vel, først og fremst så har vi da trukket ut av teatret, og bygget hoveddekorasjonen her ute på Jar. Utover det så er vi selvfølgelig rundt omkring i hotellet det foregår. Vi er over i Stortinget og ute i eksteriører. Og det at det er laget i ett rom, det har vi jo vært borte i tidligere også. Vi laget jo Skulle dukke opp flere lik, som var på, bygget over samme lesten, kan du si. Du har skrevet filmmanuskriptet til Ute av drift. Hva har du gjort med det? Jeg har skrevet grunnmanuskriptet til Farsen. Så det er bearbeidet av Knut Bovim til filmbruk. For det skal jeg si, det er ganske vanskelig å kjøre over en sceneversjon til film. Fordi det må nødvendigvis fjernes en del ting. Når du har overlært noe, eller låter som overlærer, men det er noe med, det sitter i ryggraden på det, så prøv, for å ta eksempel, prøv å lese Fader vår, og så ta ut noen, gi oss i dag vårt daglige, og noen sånne greier. Det er nesten umulig, for det er sporet inn i hjernen, men det går etter hvert. Hva er dere fjernet fra scenepersonen? En del som har med rene teatergreier å gjøre. Det har noe med å fylle ut med snakk mens du er på vei et sted, for det, altså scene, teater, der skal det stadig åpnes, mens film kan du kline folk på hverandre, for du får så mye mindre mimikk, og det kan si så mye mer, det der lille ansiktet som ikke syns fra salen. Det er jo den store forskjellen, synes jeg. Du, nå har du spilt dette nesten 200 ganger. Ja. Er det ikke ille å komme inn her og så gjøre det i dette formatet på film? Må du ikke jekke deg veldig mye ned? Jo, det er det. Det er det, altså. Men det må vi ha en regissør som kan passe på. For vi er veldig sporet på vårt her, så det er en utfordring å få det ned. Men det tror jeg nok gjelder at man har en slags forståelse av forskjellen på film og TV. Og teater. For det er forskjellig. Men er det ikke veldig vanskelig for Knut Bovim å jekke ned Rolf Wesenlund? Nei, det går fint. Vi har ikke hatt noen store krangler om det. Så er det noe som heter et gammelt uttrykk fra film, Kill Your Darlings. Du har hatt noe på scenen som du vet at, ok, der ler de. Så sier de, her er det ikke plass til det, for det henger sammen med noe annet, så ok, kill your darlings, ferdig med det.